Mitt navn er Vegard Tryggeseid. Jeg har skrevet boken «Historien om Norge år 10.000 før Kristus til 2019. Tankestreg de vanskelige årene». Og jeg skal nå lese et utdrag fra kapitlet som heter «Oppsigelsen av Frode Kyvåg». Norwecup-generalen som fikk sparken av Norwecup-styret. Og dette da etter han har fått seg jobb som gartner. Som en erstatning for, i stedet for generalsekretær i Norwecup-styret. I Norwecup. Turneringen. Min oppfatning er at Kyvåg har gjort lite ut av seg som gartner. At han hverken er en spesielt god eller spesielt dårlig arbeider. For meg var det genuint overraskende at han i august 2017 ble kåret til årets verste gartner. Under gartnerutdelingen, som hvert år ble avholdt i den største bankettsalen på Britannia Hotel i Trondheim. Jeg satt bakerst i salen under utdelingen i en dress av ren velur og hørte på med forbauselse da Kyvåg ble annonsert som vinner i den mest ubehagelige kategorien. Juryformannen som annonserte vinnerne i de ulike kategoriene, han var vag og tilnærmet uforståelig i sin begrunnelse. Og på skulderen hans satt en katt som hveste hver gang juryformannen avsluttet en setning, som gjorde det vanskelig for han å ta pause. Det lille jeg fikk med meg av begrunnelsen var at Kyvåg hadde plantet en feil plante. Kyvåg reiste seg opp for å ta imot prisen, og i et desperat forsøk på å vise at han tok det hele med god humor, og dertil godt humør, gikk han baklengs opp på scenen. Klovneriet ble møtt med total stillhet fra salen. Gartnerne, sittende i grupper på seks ved runde bord, nektet å gi ham pusterom, nektet å gi av sin latter. Ingen lett oppgave å forholde seg latterløs når en mann går baklengs opp på scenen. Katten, som tidligere hadde sittet på skulderen til juryformannen, hoppet nå opp på ryggen til Kyvåg og hveste hver gang han avsluttet en setning. Classic. Classical,